Hei så folkens, Superkliff her, og hjertelig velkommen til en ny video på denne kanalen. I dag så jeg som Christian, han har fått seg en ny leilighet, og gratulerer med det. Tusen hjertelig takk. Yes, og i morgen folkens, i morgen skjer det. I morgen har jeg 20-årsdag, og da blir det stream. Jeg håper dere er like hypet som meg. Og denne streamen, den blir å gå i 7-tida. Så bare vær klar i 7-tida. Så det her, det kommer til å bli bra. Jeg gleder meg. Og vi håper, jeg håper jeg ser deg der, og i hvert fall du, Christian, der. Ok. Så det blir å skje her inne på YouTube klokka 7, som sagt. Så ja, jeg gleder meg. Jeg håper dere er like hypet som meg, for vi skal ha en koselig dag i morgen. Så ha det bra.